I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Kjære konfirmanter, vi hadde kommet til den siste av 10 videoer. Den pater Josef og jeg har snakket om hva man lærer når man forbereder seg til konfirmasjonen og forskjellige ting av forberedelse som man gjør. Nå skal jeg snakke litt om selve konfirmasjonsmessen som dere har. Og da har dere allerede forberedt dere i 2 år, gått gjennom både trosbekjennelse og sakramentene og budene og bønn og liturgi. Alle de viktige ting man trenger å lære, så skal man være litt opplyst som katolikk. Og når det så nærmer seg konfirmasjonen, et par måneder før, så pleier presten å spørre om å få informasjon om hvilken fadder dere har valgt, for eksempel. Skal dere velge en fadder som selv er katolikk? Det trenger dere ikke, og bør heller ikke være dopsfadderen, men en annen voksen katolikk som kan være fadder for dere. Og han eller hun må også selv være konfirmert katolsk. Og så velger man ofte et helgennavn. Kanskje noen ønsker å legge til Olav til sitt navn, eller Johannes, eller Maria, eller Elisabeth. Eller det finnes mange helgener man kan velge mellom, som man legger til da, i tillegg til sitt navn. Ofte så får man ikke dette registrert i folkeregister, men det kan man også gjøre hvis man vil. Og så, en siste forberedelse før, er da et skriftemål der man forbereder seg moralsk til å motta dette neste sakramentet, konfirmasjonen. Og så, nok så nær, bare noen få dager før, pleier man å ha en generalprøve i kirken der man skal konfirmere seg. Og da øver man på hvordan man skal gå inn og ut og være før man begynner. Og de som skal lese tekster og hjelpe med forbønnene av konfirmantene, de blir valgt ut. Og så snakker man kanskje litt om hvordan man skal kle seg. Passer fint, litt fint, men det er ikke noen spesielle krav til hvordan klærne skal være. Trenger ikke kjøpe noen nye og dyre klær. Det får familien selv bestemme. Og så kommer selve konfirmasjonsmessen. Den er en vanlig messe på mange måter. Litt ekstra høytidelig pleier det å være, med flott sang og musikk. Det vet man ikke i koronatiden hvordan det blir, men ofte er veldig mange mennesker til stede i kirken. Og messen er nokså vanlig, også fra det, helt frem til evangeliet og prekenen. Og så er det vanligvis biskopen som kommer for å konfirmere dere, men det kan være at han har gitt denne fullmakten til sognepresten eller en annen prest, som da foretar konfirmasjonen, men ofte kommer altså biskopen da og feirer messen og holder preken og gir dere konfirmasjonens sakrament. Etter at prekenen så er avholdt, så blir konfirmantene presentert. Navnene blir lest opp, og så kommer de fram i kirken og står litt foran alteret på passende måte. Hvis man har 10 konfirmanter, så er det jo greit, men jeg har vært med på så mye som over 50 konfirmanter samtidig, og da må man da være litt nøye på hvordan de plasserer seg da, foran alteret og foran i kirken. Og etter at de er presentert alle sammen, så står de da der foran presten og biskopen. Og så skal man fornye sin dåpspakt. Vi snakket tidligere om trosbekjennelsen. Og nå skal man altså gjenta denne. Man skal først da forsake djevelen, det vil si vende seg bort ifra djevelen. Og det er følgende setning som da leses, og det er spørsmål som stilles. Forsaker dere djevelen og alle hans gjerninger og all hans prakt? Og så svarer dere hver og en, ja, jeg forsaker han. Så blir dere spurt om trosbekjennelsen. Tror dere på Gud Fader? Og dere svarer, ja, jeg tror. Tror dere på Jesus Kristus? Og litt mer på alle disse. Og dere svarer, ja, jeg tror. Og tror dere på Den hellige ånd? Ja, jeg tror. Da dere var små barn, de fleste av dere, eller kanskje alle, og ble døpt, så var det voksne, fadder og foreldre, som svarte for dere. Nå er det dere selv som svarer på spørsmålene om den kristne tro, at dere slutter dere til den.
Så når det skjedde, så skjer selve konfirmasjonen. Og konfirmasjonens sakramentet blir gitt ved to handlinger som følger rett etter hverandre. Først er det en høytidlig bønn. Den ber biskopen, eller presten som konfirmerer, ber han over alle dere samlet. Og denne bønnen høres slik ut. Han inviterer først til bønnen, høyt elskede. La oss be Gud den allmektige Fader, at han må utøse den hellige ånd over disse som han har gjort til sine barn, og som ble gjenfødt i det evige livs dåp. Han styrker dem og gjør dem likedannet med Kristus, Guds sønn. Altså en invitasjon til den bønnen som kommer, og bønnen, den høytidelige bønnen høres slik ut. Allmektige Gud, vår Herres Jesu Kristi Far, du fridde disse dine tjenere fra synden og gjenfødte dem av vann og ånd. Herre, inngi dem den hellige ånd, trøsteren, gi dem visdoms- og forstandsånd, råds- og styrkesånd, kunnskaps- og fromhetsånd, fyll dem med Guds fryktsånd. Ved Kristus vår Herre. Amen. Denne bønnen blir altså bedt over dere alle, når dere står samlet foran biskopen. Og han holder hendene ut over dere når han ber denne bønnen. Så, det neste steget, det andre som skjer i konfirmasjonen, er at dere kommer frem til biskopen en etter en. Så blir dere salvet på pannen med hellig krisma. Når de to tingene har skjedd, både bønnen og salvingen, da har dere mottatt konfirmasjonens sakrament. Da går dere altså frem til biskopen, og så kommer fadderen dere har valgt frem sammen med dere. Og fadderen holder sin hånd på deres skulder, hver av deres skulder når dere konfirmeres. Og så tar biskopen hellig krisma på tommelen, og så salver han dere. Mens han sier, for eksempel, Per Olav, ta imot Guds gave, den hellige ånds innseil. Og dere svarer, amen. Så sier biskopen, fred være med deg. Og du svarer, og med din ånd. Han bruker altså fornavn, og dette ekstra helgenavnet som dere har valgt, når han konfirmerer det. Og han husker ikke navn på alle som jeg pleier å ha en liten lapp med navnet sitt, som biskopen kan lese. Og så er det også slik at når biskopen sier fred være med dere, så kan det være at han gir dere et lite klaps på kinnet. Sånn. Fred være med deg. Og det er fordi at når du da er blitt voksen som katolikk, når du har mottatt dette sakramentet som styrker deg i troen og gir deg den hellige ånd fullt ut, så skal du tåle en liten støyt, en liten motstand. Da er det vår biskop Bernt, han pleier ofte å gjøre sånn, en liten klaps på kinnet for å vise dette. Og så svarer du da med din ånd uten å bli forbløffet over at han har slått deg litt grann. Og etter at dere har mottatt konfirmasjonens sakrament, alle sammen, det kommer frem en etter en, så når dere alle er samlet, så blir det forbønner, blir bedt, og så kommer offertoriet i messen, og noen ganger ofte så er det noen av konfirmantene som blir bæret frem brød og vin som skal brukes i under eukaristien. Og så er det også vanlig at konfirmantene kommer først frem for å motta den hellige kommunion, og så kommer de andre i kirken frem deretter. Og etter messen så pleier man da, og etter velsignelsen i messen vanligvis, kommer man da frem igjen på nytt, og så får man en gave fra menigheten og fra biskopen, og så tas det bilder av konfirmantene og så videre. Dere har altså mottatt konfirmasjonens sakrament når denne messen er ferdig, og er blitt voksne katolikker, stemmer rett på menighetsmøter og så videre, ved valg, og kan delta i kirkens liv fullt ut. Når den tid kommer, så ønsker jeg dere at dere får en fin dag, og gratulerer dere på forhånd med at dere snart skal motta det hellige sakrament, konfirmasjonens sakrament. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen.